Jeg tror dere skal få en liten kort hilsen fra hver enkelt først. Og da begynner vi med Jacqueline, en av våre nye medarbeidere. Fantastisk jente. Og dere kan sette dere på kanten her, dere andre. Jo, fordi vi fikk det med dere, så heter Jacqueline. Og jeg skal snakke høyere. Nei. I hvert fall, for jeg fikk beskjed for noen dager siden om å bli med på denne turen her. Og så, jeg rakk ikke å planlegge noe, så jeg tenkte, jeg ba i stad at den hele omba skulle snakke gjennom meg, og at det skulle funke. Og så var det egentlig det jeg tenkte på. Oi. Ja, at jeg ville dele, var på en måte det med tro, fordi jeg kom akkurat tilbake til min tro, ikke sant? Jeg er oppvokst i en kirke, baptistkirke, jeg er oppvokst med en kristfamilie på 8 stykker, men jeg har falt så langt ifra Gud. Jeg har falt så langt ifra Gud på grunn av liksom, jordiske ting. Skole, for jeg er 17. Det var skole, det var det ungdom gjør, fester, alt stress. Så jeg hadde så mye sinne, så mye hat. Og så er det jeg egentlig bare vil si, at jeg kom akkurat tilbake til Gud i påsken, faktisk. Vi var på sånn påskeleir med Sørlandskirka. Jeg ble fullt av den hellige ånd, og jeg var på bakken. Det kan ikke tro, jeg lagde på bakken og ristet og bare gråt og skrek. Man skulle ikke ha trodd det, vi ikke så det. Men, og da tok jeg imot Gud, og det eneste jeg sa var, Gud så av meg, sant? Jeg tilgir hvem det er, for jeg hadde veldig mye hat. Jeg tilgir dem, jeg vil fornyes i Guds navn, og jeg vil leve for han. Og for omtrent 4 uker siden, så døpte jeg meg faktisk. I Sør-Kirke. Så døpte jeg meg. Åh, jeg kan ikke grine, jeg griner alltid, men det er vanlig. Og jeg har bare blitt fullt av Guds kjærlighet og Guds nåde virkelig. Så helt siden jeg kom til Sør-Kirke, det å være blant ungdommer som ærer Gud og lengter etter Gud og virker tørstig for Guds ord, det har fylt meg med en helt ny kjærlighet, et helt nytt perspektiv på livet. Jeg ser på alt rundt meg og sier, wow, det, Gud skapte det for at jeg kan se på og tenke, wow, så fint. Sånn at jeg ser på familien og tenker, wow, for en ære å ha en familie som går rundt og tilbyr Gud med alt de har. Vi lovsinger i mitt eget hus hver dag. Det er et helt kor i huset mitt. Vi ber, vi har bibelmøter sammen hele tiden. Det er en velsignelse, virkelig. Jeg vil bare dele at man får en helt nytt, du får et nytt liv i det du fornyer deg, Gud, og du døper deg. Du får et nytt liv. Du får et nytt hjerte, et åpent hjerte, et rent åpent hjerte, som du blir fullt av Guds ord, og du blir fullt av kjærlighet. Og jeg, alle vennene sier til meg at jeg har sett en endring, og det er fordi jeg har ikke hatet, fordi jeg sa til deg at det er ingen sjanse at jeg kan gå tilbake til hvordan jeg var før, etter jeg kjente på den lille smakbiten av Guds kjærlighet på den påskeferien. I det jeg lagde på den bakken, det var bare en liten smakbit jeg så på, som noe så stort, sånn, oi, wow, nå er jeg helt ny, like, å, Gud gjorde det og det. Men det var jo bare så, det var en bitteliten smakbit av Guds kjærlighet, hva Gud kan gjøre. Det var en liten skvett av hva han kan gjøre i livet mitt. Og etter jeg fikk det lille blikket i hans som plan han har for meg, ikke sant? Det er ingen måte å gå tilbake til de jordiske tingene, det er ingen måte å gå tilbake til å være lunken, til å gå rundt og tvile og rure, sånn, å, er Gud ekte, det er fysisk umulig, føler jeg, å gå tilbake til den tiden, liksom, hvordan jeg var før uten kjærlighet, uten Guds kjærlighet, uten å vite sånn, oi, Gud har tillit meg. Gud redde for akkurat meg, og mine synder er tillit. Sånn, all tvil jeg har, det kommer ikke fra han, det kommer fra djevelen, og jeg nekter å leve ved det. Jeg nekter å leve i den tvilen, fordi Gud har en så stor plan for meg. Og det er bare det jeg vil dele, ikke at... Ja. Kjempefint, Jacqueline. Fantastisk. Jeg heter Philip. Jeg er 7 år gammel. Og jeg har nå gått de 2 siste årene, bodd i Amerika og gått på college. Og jeg ser at jeg er vanlig å ha noe tilhørighet med Amerika, ser jeg. Det var jo Brooklyn Bridge og 8th Avenue og hele pakka der. Siden jeg flyttet hjemmefra, så har Gud virkelig begynt å jobbe med meg. Fordi jeg vokste opp i et katolsk hushold. Mamma og pappa kom til Norge i 2003. Da ble jeg født her. Så jeg ble jo oppdratt og tvingt i kirka og gikk hele den veien. Men så jeg har alltid hatt troen på Gud, men aldri... Men vært sånn en lunka kristen, en lukewarm Christian, som kan man si at man ikke er helt kald eller helt varm, men midt imellom. Så jeg trodde på Gud, men jeg ikke levde dette ordet, ikke sant? Så har jeg hatt... Fotballen har vært en stor del av livet mitt, da. Jeg har vært veldig dedikert, at hele... Blitt nesten identiteten min, den gikk nesten over Gud.
over Gud. Det var min nummer en. Og det var noen positive sider, men også noen negative sider med det. Det var jo at når fotballen og alt det ble, det handler bare om å bli bedre og være den beste og være bedre, og da finner man selvverdien og identiteten sin i andre ting enn det Gud sier. Så det tok meg til noen veldig lave steder til tider, men også mange høye steder. Det er festing, alkohol, det var jo ingenting. Det var betydde ingenting. Jeg offret venner, jeg offret tid. Alt sammen bare for å bli bedre. Jeg var helt besatt for å bli god. Så fikk jeg muligheten da, til å dra og flytte hjemmefra og dra på college og hele pakka der. Og så startet det med selvverdi og identitet og komme skikkelig inn på meg da, at jeg fant min verdi i det andre så på meg, ikke hvordan Gud så på meg. Og det var da liksom, jeg var ikke Guds sønn, men jeg var liksom, hvordan skal jeg si det, jeg var, det andre sa om meg, det ble jeg, ikke sant? Så jeg hadde ikke noe fast klipp i livet. Så fikk jeg besøke søsteren min, som gjorde, var på disippelskoletrening i Hawaii, og hun er jo fulltidsmisjonær og et utrolig stort forbilde. Shout out til min søster, hun er helt fantastisk. Så fikk jeg et stort møte med Gud, da. Og det er da at jeg, under den tiden på Hawaii, under den første undervisningen der, så gikk folk fram, og de ba, og de spurte om tilgivelse for Gud og hele pakken. Jeg husker i nye settinger, så bare, jeg er veldig konservativ, jeg sitter tilbakelent, men så begynner jeg å åpne opp til Gud og spør, Gud, hvorfor er du så langt unna meg? Hvorfor kan jeg ikke høre deg? Og så bare i øyeblikk så møter han meg, og tårene faller. Og det var bare et skikkelig møte. Han har alltid vist at han har sett meg, og at han ser meg, og ikke minst at han har vært der med en strukket hånd ut. Men som oss som kristen, så handler det om også at vi strekker ut hånda, fordi et personlig forhold handler om at begge gir, ikke bare en. For uten at begge gir, så kan det ikke kalles et forhold. Og kristendommen er jo ikke et forhold. Nei, kristendommen er et forhold. Det er ikke, når man sier at kristendommen ikke er en religion, men et personlig forhold, så handler det om at begge skal gi. Så jeg fikk oppleve Gud der, og var liksom på en skikkelig spirituell høy. Og nå er det Jesus for alltid, og livet kommer bare til å gå opp for nå. Men siden jeg valgte Jesus igjen, så har livet virkelig bidt på sine vanskeligheter, altså. Det har gått veldig imot, men jeg er super takknemlig for det. Og jeg tror det er en stor mening bak det, og det er ikke noe hemmelig at hemmeligheter i livet har bygd på vanskeligheter og tøffe tider og utfordringer. Men det som er med Gud, at når man har Gud under det, så får man en fred. Han har lovt at han skal være med oss gjennom det, og ikke minst få oss gjennom det. Og det var det jeg ville dele i dag. Ja, hei, jeg tenkte å dele litt om altså min historie. Fordi hele livet mitt, altså, jeg vokste opp kristen familie. Det har alltid vært sånn, ja, kristen familie, gått i kirka hver eneste dag, eller ikke hver eneste dag, men hver eneste søndag og sånn. Alltid liksom lest Bibelen på kvelden, bedt med foreldrene mine og sånn da. Jeg har liksom hatt den troen hele veien. Det var jo spesielt når jeg var liten da, da var det jo ganske sterkt. Da var det jo liksom, men så begynte jeg på ungdomsskolen, falt liksom litt lenger fra det da. Og da var jeg liksom, da, jeg tror jeg aldri vært så langt fra Gud som da. Det var på ungdomsskolen, og da var det, bedde aldri, leste aldri Bibelen, gikk ikke i kirka. Det var mye sånn ting som jeg ikke burde gjort, mye sånne ting da. Og så var det en dag jeg var med i Sørenskirka, så har jeg blitt med der etter hvert. Og det har jo vært et fantastisk sted, fordi det er bare noe spesielt med den ungdomsklubben som bare er så mye bedre enn alle andre steder. Det er bare masse ungdommer som er glad i Gud, og da får du liksom, det er bare noe helt annerledes med de enn som er med vanlige folk da. Så var vi på en dag, det var høstleir, og da var det en kveld da, som var Glenn som talte, og så sa han at alle de som har lyst til å oppleve en hellig ånd da, og møte Gud, skulle få gjøre det den kvelden. Og så ble jeg bedt for da, og så var det, sto vi der og grein, og så med en gang jeg ble bedt for, så bare falt det sammen, og vi gråt og gråt i kanskje over en time. Det var liksom noe av det sykeste jeg opplevd. Jeg tror liksom det var det jeg lengte etter da, å se liksom et tegn på at Gud virkelig fantes, og at han virkelig kunne gjøre noe i livet mitt da, at han faktisk var der. Og så har jeg også helt siden første klasse, andre klasse, slitt med angst. Så jeg har ikke fått sove på kvelden. På et tidspunkt var det vanskelig å gå på skolen. Og det var veldig ille.
Og sånn hadde jeg hatt det hele livet, kanskje da 10 år. Helt til slutt, etter den dagen jeg møtte en hellig ånd, så har det vært helt borte. Jeg får sove hver kveld, og ja. Så det har vært helt fantastisk. Og hvis det noen gang kommer igjen, så er det bare å be til Gud, og så går det over. Det er helt fantastisk. Og så mamma, mora mi sa det da, etter uke senere etter høstleire, at det har blitt litt forandret, og det, at hun merket det på meg da. Og det har jeg følt selv, det har liksom vært en indre fred som jeg aldri har opplevd på en måte. Selv om det mye skole og mye stress, så har det liksom, jeg ikke stresset eller redd for noe, det bare, livet går bare bra. Det liksom aldri noe å være redd for eller lei meg for eller noe sånt egentlig, fordi at, ja, det bare en sånn indre fred som jeg manglet hele livet mitt, som endelig har kommet da. Så det veldig bra. Hallo. Ja, jeg heter da Max, eller Maximilian. Som mange av dere fikk med dere, så jeg barnebarn til Kjell. Og jeg også da sønn til Peter Haltorp, som hovedpastor i Sørlandskirka. Og ja, jeg har oppvokst i en godt kristen familie. Jeg har alltid hatt farfar der, som har pushet meg i ryggen, og en far og en mor, som har vært veldig glad i Jesus hele livet. Når jeg var 13, så valgte jeg å la meg døpe. Det var en fantastisk dag, da var farfar med også. Og da feiret vi etterkant, og det var en gledens dag. Og det var en veldig fin dag, men jeg manglet, det var et eller annet jeg kjente jeg manglet. Så den dagen bestemte jeg meg for at da ville jeg følge Jesus resten av livet. Det var en enkel beslutning for min del. Men jeg lengte etter noe mer, jeg lengte etter en frimodighet og en brand etter å liksom lede andre mennesker. Jeg var ikke helt klar for det. Så i 2021 så var jeg på et sommerstevne i Saronsdal. Farfar, du har sikkert forklart hva Saronsdal er for noe. Stevne i Kvinnesdal, der er jo naboer, så dere vet jo hvor det er. Ja. Og så var det et møte hvor han en som talte sa at de som har lyst til å bli fylt med en hellig ånd, det kan komme fram. Så satte jeg på kne, og så kjente jeg på en måte at nå hadde jeg lyst til å liksom få oppleve noe. Og så blir jeg bedt for en person som liksom legger hånda opp på hodet mitt. Så bare kjenner jeg en sånn der voldsom kjærlighet som bare bryter gjennom hele kroppen, som jeg ikke klarer å beskrive engang. Så jeg lå meg litt flat på gulvet, og det var en sånn blanding av å være glad, og liksom en veldig sånn emosjonell følelse. Og den dagen der, så klarte jeg på en måte å finne ut at det er ikke bare en tro jeg har, det er noe jeg vet. Da kunne jeg oppleve at Jesus, vet du hva, Jesus han er sann. Jeg ble fylt med en sånn brand, og den dagen der, så ga på en måte livet mitt en mening. Jeg hadde en god grunn til å liksom, jeg hadde liksom noe å leve for, og noe å brenne for. Og etter den dagen, så har jeg liksom skjønt mer og mer hvorfor farfar har alltid pushet og vært så engasjert. Og det er rett og slett fordi han ønsker at alle oss andre skal også få oppleve den personlige relasjonen som vi kan få sammen med Jesus. Så jeg er veldig takknemlig, farfar, for at du alltid pusher, og at du alltid er så, at du husker på oss i bønn. Og vi husker på dere også. Så, og dere ser den gode gjengen her, folkens. Vi er bare begynnelsen av et gigantisk prosjekt som i gang. Så den gjengen som her, de skal være med på å forandre verden sammen med meg. Hvordan kan jeg gå over det der? Hvordan kan jeg komme etter det der? Det går ikke. Ja, jeg heter Torus. Jeg skal egentlig fortelle litt historien min. Jeg har vokst opp i kirka, alltid gått på søndagsskolen, gått på ungdomsklubben, alltid vært med. Har jo vært barntråd igjennom. Og så har jo gått noen ting, og så har jo hatt det, ja. Så var vi på en leir i Saronsdal, og da fikk jeg mitt endelig første møte med Gud. Så det var han som sa, hvis du vil kjenne på Gud, kom fram. Så kom jeg fram og bare kjente at, wow, Gud finnes faktisk. Jeg ble bare fylt. Og så sammen som Nathaniel pratet om, så var vi på høstleir, og da pratet jo Glenn, fantastiske Glenn, så er det, kom opp hvis du vil føle på den hellige ånd. Så står jeg og Nathaniel ved siden av han og sånn, så kommer Glenn Gånes, og bare i det hånda hans treffer brystet mitt, så knekker jeg og Nathaniel sammen og griner og griner og griner i en time i strekk. Jeg har aldri blitt fylt med en så glede. Jeg har aldri blitt fylt og vært så glad i hele mitt liv. Jeg hadde en klump som satt inni meg, og den har plaget meg lenge.
Og bare da, den bare ble røsket vekk. Det bare forsvant alt sammen. Jeg har aldri vært så lett i hele mitt liv før. Jeg var, etterpå så pratet jeg med Noah og noen av de andre, og bare, jeg er så lett. Og de bare, ja, hopp litt da, hopp litt. Og går jeg rundt der og hopper og er litt på griden og litt sånn alt mulig. Men det er faktisk helt sykt. Han gjør noe helt sykt. Uansett hva du sitter med, hvis du har et eller annet, så be til han tar det vekk, uansett hva. Det kan være hva som helst. Det kan være alt mulig. Sånn null tull. Jeg har opplevd det. Det har flere andre her. Som Max, det er ikke en religion. Det er en relasjon. Vi er venn med han. Han er helt fantastisk. Ja, det var egentlig det jeg ville si. Hallo, jeg heter Betlem. Og jeg ble vokst opp i en ortodoks kirke. Så det var veldig religion. Så når jeg var rundt 15, ja, 15 alderen, så fikk jeg høre om Jesus. Fordi når man blir oppvokst i en religion, så er det jo bare regler man tenker på, og hvordan kan jeg gjøre dette for å være god nok? Hvordan kan jeg... Så det var veldig, troen min var veldig basert på hva foreldrene mine trodde på. Så når jeg ble litt eldre til å skjønne selv, ok, Jesus døde ikke for en religion, men han døde for å ha en relasjon med hver enkelt av oss. Det var da jeg skjønte at det her er en transformerende åpenbaring jeg trengte. Fordi nå kan jeg leve i den sannheten at Jesus døde for meg, og jeg kan leve i frihet sammen med han. Så, og liksom bli transformert fra å være i en religion til en relasjon med Jesus var en veldig stor forskjell, fordi jeg visste jo ikke hva egentlig å ha en relasjon med Jesus er. Jeg visste ikke hvordan man skulle be, til jeg faktisk skjønte at å be er å ha en samtale med din far, og bare fortelle ham hvordan dagen din har vært, eller hva du sliter med, eller hva du vil fortelle ham som du er glad over. Og når jeg begynte å be på den måten, så kunne man se en så forandring i meg, at jeg ble bare bedre og glad, og ikke trenger å holde det inni meg lenger, men å gi det til han. Og jeg tenkte å dele et bibelvers, og det er Lukas evangeliet 15, vers 4. Dersom en av dere eier 100 sauer og mister en av dem, lar han ikke da de 99 være igjen ute i ødemarken og leter etter den som er kommet bort til han finner den. Og vi er sauene, vi var den ene som gikk bort, og Jesus kom for å hente oss igjen. Og at vi kan sitte her sammen som en menighet, som et fellesskap, som brødre og søsken i Kristus, er en stor velsignelse i seg selv. At vi holder de gode nyhetene i oss, at vi kan leve i den frimodigheten, at vi har virkelig, vi trenger ikke å leve i frykt lenger over at vi skal ned dit, men at vi kan gå opp der med Gud. Så hvorfor kan ikke vi dele om det til de som ikke vet? Og det er bare så hjertevarmende å tenke at jeg var den sauen som var ute i ødemarken, og Jesus sa, kom hjem igjen, kom til meg. Og nå er jeg hjemme igjen, og det er bare så glede. For jeg slet jo veldig mye med depresjon og angst før, men når jeg kom til Jesus, så sa han, kast alt på mine føtter. Og det var det jeg gjorde, og nå er jeg helbredet og fri, takket være han. Amen. Heisan, da var det meg, siste mann. Ja. Ja. Ja, jeg heter Noah. Jeg går i Sørlandskirka sammen med den gjengen her, og i ungdomsarbeidet her. Ja, jeg er jo vokst opp i en kristen familie. Jeg har alltid visst hvem Gud var. Men jeg kjente han ikke. Og jeg har også vært på den leiren i Savonsdal. Og der så var det en mann som fortalte sin historie. Og den, jeg følte den passet. Det, akkurat da så følte jeg på en sånn tomhet inni meg. Det var noe som manglet. Det var noe som ikke var på rett sted. Og gjorde mye dårlige ting som ikke var bra for meg. Sånn. Men akkurat den historien, eller vitnesbyrdet hans, det passet akkurat til min historie. Og så, ja, så kjente jeg at jeg bare ble fylt med sånn kjærlighet. Jeg ble fylt med Guds kjærlighet. Og fra den dagen, så har jeg kjent Jesus.
Da har han alltid vært min venn. Og ja, så skal jeg bare dele noe som står her. I Matteus evangelium 4, vers 19 eller sånn. Bli med meg, så skal jeg gjøre dere til en ny type fiskere. Jeg skal la dere fiske mennesker til mitt rike. Den kjærligheten som vi har blitt vist av Gud, den er bare sånn helt fantastisk. Og hvorfor skal vi da la oss selv ha den kjærligheten og den gleden? Vi må ut, vi må dele Guds ord og fiske mange nye mennesker.